Jeg heter Kjell, og jeg er lærer på musikkproduksjon på Solborg. Musikkproduksjon, da fokuserer vi rett og slett mest på studioarbeid. Alt det som handler om å spille musikken som man hører rundt seg. Så det går egentlig på tips og triks på å gjøre opptak, til å mikse, til å skrive, til å arrangere ut ting. Jeg tenker at de som passer inn til musikkproduksjon, det er egentlig de som er glad i musikk. Men man må ha interesse for det å spille inn og være litt sånn teknisk interessert. Drømmen er egentlig at alle skal få lov til å utvikle seg fra det ståstedet de er når de kommer hit, og egentlig opp til det nivået de drømmer om. Så for noen betyr det at de vil ha musikk som hobby, og ha glede av å kose seg med det. Og andre kommer inn med store ambisjoner om å bli musikere eller jobbe i studio. Neste år så begynner vi to nye linjer, og da får vi altså låtskriverlinje med Hanne Sørvåg, som er en fantastisk både artist og låtskriver, og filmmusikk og gamingmusikk med Erik Berge, som også er en av landets aller største kapasiteter på det. Slik at går man på en av linjene, så vil man ha masse sammen. Man kan lære seg studioarbeid selv om man går på låtskriving. Man får en lærer som kan masse om låtskriving selv om man går på musikkproduksjon, og vi kan egentlig utnytte hverandres styrker. Jeg synes at du skal ta og velge Solberg Folkehøgskole til høsten. Vi står her, og vi er klare til å ta deg imot, og gleder oss veldig. Og håper vi får se deg.